skal samle opp. Ja. Og så kan du gå tett på han som prater, sant? Snakke ja. Høyt og tydelig. Ja. Har dere vært inne på virksomheten? Ja, vi har. Ja. Hva sitter dere med av inntrykk nå? At det veldig masse å velge med. Ja. Hva var det som gjorde mest inntrykk? Det var masse folk. Det var også masse å velge med, om at det gikk nesten meg vid linje. Ja. Ja, men det gjør man jo. Hva sitter du igjen med inntrykk? Hva gjorde mest inntrykk på deg? Nei, det var vel det der fiskingen. Ja. Vet du hva du skal bli? Nei, jeg har ikke peiling. Det er vanskelig. Og du da? Kom her, kompis. Hva skal du bli for noe? Fisker. Fisker? Ja. Fikk du se noe av det her inne? Ja. Hvilken utdanning tar du da? Først er det VG1 på fisk og fangst på Ustervoll. Ja. Så er det VG2. Det er nesten det samme, men du går litt ut i lære og mer i praksis. Ja. Så det er ikke bare å kaste fiskekroken ut i vannet og bli fisker? Nei. Det er litt mer? Ja. Ok. Hva skal du bli da? Jeg vet ikke hva jeg skal bli enda, men jeg får gå. Men hva sitter du igjen med inntrykk herfra? Ikke. Så du vet ikke hva du skal bli? Nei. Og du vet ikke hva slags inntrykk du har etter dette? Det er sånn masse forskjellige. Noe som imponerte deg da? Ja. Det var jo bra. Var det noen fine jenter der inne da? Jeg vet ikke. Du vet ikke det heller? Det. Nå må du begynne å vite litt mer. Jeg bare tulla. Det skal du få slippe. Og du da? Jeg tenkte å bli tekniker. Tekniker? Hvilken utdanning tar du da? Usikker. Det er usikker. Så du noe innen teknikk der inne da? Ja, masse sånn kabler og børser og greier litt greier. Så folk ja. Har laget og sånt. Du liker å game, eller? Ja, jeg sier så. Det er ganske spennende. Så bra. Og du da? Jeg skal bli fisker. Du skal også bli fisker. Samme løpet som han. Ja. Er dere søsken? Venner? Villinger. Villinger. Nettopp. Så dere skal fiske sammen da? Var det noen fine damer der inne? Vær ærlig. Vet ikke. Du vet ikke? Dette er ikke ærlig. Enten så sier du nei, eller så sier du ja. De sier ikke vet ikke. Er det ikke sant? Ja. Ja. Nei, men det er bra. Takk skal dere ha. Ja.